Ja, hei hei alle sammen. Nå deler jeg en presentasjon her samtidig. Ser dere den? Den ser vi. Ja. Jeg skal fortelle om et prosjekt. Grønn plattform heter det. Og vil bare gi dere litt sånn bakgrunn for med Greenspot Mongstad, de prosesser som har skjedd i regionen og kommunen det siste året. Og så skal jeg komme konkret inn på dette som et av regjeringens satsingsområder, Grønn plattform. Det som dere ser her, jeg har gjort det veldig enkelt. Jeg har begynt å nummerere. Nå må vi begynne å skrive historikken, for det skjer så mye. Vi må få med oss dette fra første stund. I høsten 2019 så etablerte vi Greenspot Mongstad med tre eiere, og Nordhordland Næringslag, Industriutvikling Vest og Alver kommune er jo med, sant? En tredjedel hver. Det ble etablert et interimstyre, vi satte i gang, fikk et budsjett til 3 millioner med god støtte fra Alver og fylkeskommunene. På grunn av det arbeidet som vi startet opp der, så engasjerte vi EU og la de da frem en rapport som var de forretningsmulighetene de så, 32 stykker i vår region. Sånn at den rapporten som dere har fått presentert godt før, har jo vært et særdeles godt verktøy for å gå videre. Så har dere nettopp fått scenarioanalysen. Den kom jo fra Vestlandet i oktober, og i dag får vi vel si for Alver. Sant? Egentlig så henger ikke det sammen med Greenspot sånn direkte, men jeg tror fort det var et resultat av det gode arbeidet som kom frem i Greenspot, og hvordan Nordhordland ble en, hva skal jeg si, ledende region i fylket på dette her med strategisk utvikling av næringsliv i regionen. Så der har vi allerede kommet til punkt 3. Så har vi kommet til punkt 4 her, det som jeg skal fortelle om mest i dag. Jeg skal komme tilbake til det. Det er jo dette programmet da, Grønn plattform. Regjeringen startet det opp i koronatiden for å prøve å få til nye banebrytende teknologier for å utvikle norsk næringsliv. Det som er veldig viktig i dette grønn plattformprosjektet, det er å velge, se hva teknologier vi kan utvikle, og vi må ha et konsortium, altså solide gode aktører som står bak, og vi må ha forskningsinstitusjoner med. Så dette er et samspill mellom regionen her og flere aktører og segmenter. For å bare gå til hovedmålet vårt med grønn plattform, det er å fremme en søknad på et hovedprosjekt. Og det er minst 50 millioner vi kan søke om der. Jeg skal komme tilbake til disse tingene. Når det gjelder Greenspot Mongstad, et mulig neste steg som vi har diskutert, det er jo å finansiere det opp for de tre neste årene. Mye av den finansieringen har vi på plass med Agenda Vestland. Alver kommune er positiv til å bidra. Og næringslivet må være med på finansieringen. Får vi da 6 millioner over de tre kommende årene, så har vi lagt et solid grunnlag for å jobbe videre med Greenspot Mongstad. Og nå hørte jeg i når Vegard presenterte denne rapporten, så er dette her med å se på aktørbildet i Nordhordland. Og det som er i hvert fall et alternativ, det er å etablere Greenspot som et eget selskap og knytte det til miljøet her rundt oss i Industriutvikling Vest, nettopp for å samle innovasjonsprosjektene i ett miljø, fremfor å bare opprette stadig nye selskaper og begrense størrelse på de. Nå må vi prøve å få til noe helhetlig og full satsing
på ett innovasjonsmiljø. Det er det som ligger bak. Så har vi tatt det punkt 5 der også. Så tallrekken begynner allerede å bli solid i Grimsport Mongstad-prosjektet. Så er det grønn plattform. Målet var å få i gang ny virksomhet, altså virvle opp alle de tanker som er rundt om i næringslivet, i FoU-institusjoner, for å få litt fart på næringslivet igjen. Så dette kom da på høsten. Grønn plattform er blitt et begrep. De som står bak grønn plattform, det er Siva, som er vår eier, det er Innovasjon Norge, og det er Forskningsrådet, og det er tett knyttet Enova også. Så dere hører og ser da at dette er veldig sånn, ja, står samlet bak dette. Mange aktører. Kort fortalt, dette er jo en nasjonal konkurranse, hvis det skal si det sånn. Det kom inn 436 søknader. Vi søkte da Industritung Invest på vegne av Greensport Mongstad. Vi var nødt til å ha et konsortium bak oss. Det hadde jo vi allerede etablert med Greensport Mongstad-aktørene. Og vi var nødt til å ha med oss FoU-miljø, som vi også hadde med oss som høyskole, universitet, Nors og så videre. Og dere ser jo der også hva som er prosjektet. Det er at vi skal videreutvikle Mongstad som det ledende industristedet. Ja, nasjonalt, får vi si. Så det som vi søkte på, det var egentlig med bakgrunn i denne EU-rapporten der, som det kom frem 32 forretningsideer, hvorav 5-6 er på en måte prioritert, og det kjenner til hydrogen, og det kjenner til oppdrett på land som noen av dette her. Så det vi sa, det var at la oss bruke nå dette prosjektet til å se hva skal vi satse på her i Nordhordland. Og da må vi knytte på FoU-miljøene, det står veldig sterkt. Det er jo alltid litt sånn utfordrende kanskje for industrien, sant? Altså vi vil gjøre ting selv, og det er veldig industrielt. Her er vi helt avhengig av FoU-miljø. Det kan også da være med og gi oss utredninger og vurderinger av ny banebrytende teknologi, for eksempel. Jeg sa det kom 436 søknader, det var 93 som ble innvilget, så det var under en fjerdedel som nådde opp. Vi fikk 300 000 til dette arbeidet, så har vi et budsjett på 700 000, slik at vi har lagt mer i det enn det som var tilskuddet her. Og vi har 3 måneder på oss til å utrede nye banebrytende forretningsmuligheter på Mongstad, eller i Nordhordland. Vi engasjerte EU der også, utifra dette her, at vi har bare 3 måneder på oss. EU har vært inne i så mye her nå, Greensport og Scenario, at vi følte det miljøet var de som var raskest i stand til å sette seg inn i dette. Og igjen, målet vårt er å fremme en søknad til hovedprosjekt på minst 50 millioner. Jeg understreker at utlysningen sier minst 50 millioner. Så det er store summer og stor gevinst hvis den når opp her. Så er det jo på kort tid, så må vi ta viktige avklaringer her. Hvordan kan vi best nå frem? Hvordan kan vi etablere et konsortium? Hvem skal vi ha med? For dette er ikke sånn som vi kan sitte og tenke bak pulten vår. Skal vi få til noe, så er vi nødt til å avklare med Equinor. Har de interessante prospekter? Asset Bio Partners? Er det BKK? Hvem kan være med og støtte opp under en sånn søknad? Sånn at vi har noen tanker om hva vi kan satse på, så må vi ha med oss bedrifter, og 3 måneder er ikke lang tid for de når de skal kanskje ha det i styrer, inn i sin egen, altså det skal samsvare med sin egen forretningsstrategi, og så videre, og så videre. Så vi har veldig, veldig kort tid, og vi jobber på høyge hver eneste dag med å få dette til. På mange måter så er jo det samme arbeidsform som på batterifabrikken som ble nettopp sagt. Altså,
når alle bretter opp armene og setter i gang, så er det ofte tiden rett og slett en faktor som gjør at vi kan få suksess, for da prioriterer alle det samtidig. Det som vi trodde i utgangspunktet, det var at når vi skulle nå avklare hva vi skulle søke om, så måtte vi velge én teknologi. Skulle det for eksempel være noe knyttet til hydrogen, skulle det være til oppdrett på land, skulle det være til jet fuel, skulle det være til vindkraft, og så kunne det bare ramset opp. Og av de 93 som ble innvilget, så hadde, tror jeg, 90 valgt én teknologi, mens vi på Mongstad og to andre søknader i Norge hadde vært mer generell og sagt nå skal vi se på mulighetene fremfor å ha tatt et valg og skulle utrede noe. Og det har vi kanskje fått belønning for nå. For i går, eller mandag, så ble det presentert hovedprosjektet. Altså når vi jobber med et forprosjekt nå, så fikk vi presentert hva forventes det, eller hva skal det søkes om i et hovedprosjekt. Og det som nå kanskje var i vårt favør, det er farlig å si det, men det var kanskje det vi følte oss mest komfortabel med, det er at hovedprosjektet på 50 millioner har en ramme. Men vi er pliktig til å putte inn delprosjekter som skal fylle hele rammen, hele hovedprosjektet. Så vi er nødt til å ha minimum to delprosjekter. Og som gjerne viser en sammenhengende verdikjede, symbiose, ting henger sammen. Så sånn sett tolker vi det slik at det er Mongstad-modellen vi kan bruke den. Vi har en organisasjon med Greensport Mongstad. I stedet for å velge én teknologi som vi skal gå for, så kan vi putte inn flere teknologier som har en sammenheng og en symbiose. Så når vi fikk dette, så følte vi det at ja, her ser vi muligheter, nettopp noe som er tilpasset vår modell. Dersom vi får næringslivet med, uten næringslivet med, så har vi egentlig ikke noe grunnlag for å søke noe på kort sikt. Så nå jobber vi, etter utlysningen kom på mandag, enda mer konkret mot hva vi skal oppfylle lengre frem. Så da vil jeg bare si sånn avslutningsvis, jeg kunne gått mye mer i dybden på det, men tiden går. Det jeg skulle ønske når vi kommer etter ferien, for det er to søknadsfrister, det er i juni og det er i september, og om vi søker på det ene eller andre tidspunktet, senest 1. desember i år, vil vi få svar på om en har fått bevilget minst disse 50 millionene. Så skal det bare sies, det kan hende vi oppdager nå i den forprosjektfasen vi er, at vi ikke er søkermoden enda. Det kan være på grunn av tiden, det kan være at næringslivet ikke er med. Og så har de signalisert at de forventer å gi minst 50 millioner til mellom 10 og 15 søknader. Og nå var vi var med blant de 93 av 436, og bare å komme fra 93 og ned i 10-15, skjønner dere, også er veldig tøft, selv om vi søker å få det tildelt. Men vi gir full gass. En ting er pengene, det viktigste er jo alt i alt å skape ny aktivitet, noe som er fremtidsrettet, slik denne utlysningen klart legger opp til. Takk. Takk skal du ha for det, Børge. Veldig spennende muligheter som ligger i dette her, og det er også i lys av den scenarioanalysen og det vi hadde i sted, så er vi jo veldig takknemlige og glad for at vi har så innovative utviklingsmiljø i området vårt som sitter frem på stolen og tar tak i disse mulighetene når de kommer. Så det er veldig kjekt. Jeg tenker vi prøver å gå tilbake nå til Alver kommune-TV og talelister og sånne ting der. Så det er bare å tegne seg hvis det er noen som har spørsmål. Jeg har
tegner meg selv for et spørsmål her, og det handler rett og slett om, du var litt inne på dette med hva som kreves for å kunne utvikle dette videre mot en hovedsøknad, et hovedprosjekt. Har dere fått noe signal, noe følelse med hvordan næringslivet stiller seg her? For det vil jo selvsagt være, som du sier, en avgjørende faktor fram mot hovedprosjektet. Så ser det ut som at vi er i bevegelse rundt Greenspot Mongstad-miljøet for å jobbe fram mot hovedprosjektet her? Ja, det som var viktig for oss, det var jo å sette i gang raske prosesser og komme i dialog med andre miljøer, både de som står bak Greenspot Mongstad, men også miljøer utenfor det. Slik at nå er de blitt forelagt ønsket vårt om å få ting til. Vi har spurt om de har konsepter som de ser er verdifulle. Så har de og er i en form for tenkeboks nå. Allerede i morgen skal vi ha møte to med noen, for da har de på en måte hatt en hjemmelekse for å se om de kommer frem med noen konsepter. Sånn at vi tenker ut konsepter som vi forelegger for bedrifter, og bedriftene har fått utfordringen, hva kan vi komme inn med. Men det er nok riktig å si at vi må ha med oss gigantene, eller i hvert fall en eller to, for at dette skal gå igjennom. Sant? For det er så store midler det er snakk om, at det skal være banebrytende ny teknologi, for eksempel. Så det ligger litt i konseptet at får vi ikke gigantene med, så klarer ikke vi dette. Og derfor tror jeg det tidsaspektet er veldig viktig. De vil gjerne, men går man til de store giganter, så er jo 3 måneder eller 1,5 som de kanskje har her til å bestemme seg på å bli med, er jo ikke langt perspektiv i forhold til vanlige beslutningsutfordringer. Så derfor bare vil jeg si det jo at vi kan jo risikere vi ikke er søkermoden, men uansett, forprosjektet gir oss muligheter til å se, altså vi drar Greenspot Mongstad et steg videre hele tiden. Spennende. Da Øyvind tegner seg, vær så god. Ja, hei. Veldig, veldig interessant dette her, Børge. Og jeg tenker jo det i forhold til definisjonen grønn plattform, og at det skal være banebrytende teknologi. Så er det vel sånn at det her å være moden og på en måte komme langt nok, tids nok, slik at du på en måte kan smette igjennom i et ganske stort prosjekt, det er sikkert ikke så enkelt, men jeg lurte på sånne her virksomheter som NGI for eksempel, nevnte at det kanskje skulle være mindre prosjekter inni dette her. Skjer det noe rundt om der man har kommunale interesser, eller er det ut og for smått? Eller kan du si noe om det? Jeg tror ikke det er så veldig relevant i dette konseptet her, gitt de vilkår som er, så kunne gått mye mer inn på. Ja. For vi har i utgangspunktet søkt på bakgrunn av EU-rapporten og alle de 31 prosjektene vi kom med der. Slik at det er jo kanskje litt tyngre prosjekt som er mest aktuelle i denne fasen som vi er i. Men det kan hende, når vi får gått igjennom ting, at for å stå sterkt, at vi må se hvor vi kan henge på andre virksomheter for å få bredde i det. Men vi føler nå først må vi få på en måte gigantene til å bli med her. Men vi holder alle muligheter åpne og har mange scenarioer og hvordan dette kan rigges. Så det skal vi følge opp. Men så vil jeg bare si en ting som er særdeles verdifullt, kanskje for dere politikere. Altså, nå har jeg jobbet med dette her i veldig mange år, og det kommer mange utlysninger og store utlysninger. Da har alltid min tanke vært at når du ser en utlysningsfrist, hvis du ikke har et konsept i skuffen, så klarer ikke du å få til en søknad innenfor fristen. Sånn? Du må ha det liggende i skuffen, der kom en utlysning, nå tar vi det frem, nå søker vi. For det er jo det vi har oppnådd når denne prosessen begynte med Greenspot Mongstad. Vi hadde det i skuffen nå, derfor tror jeg vi når opp blant de 93 og ikke blant de over 300 som ikke lykkes, fordi hadde ikke dybde nok i det de søkte om. Så
dette er noe som vi må kanskje bare tenke enda mer på som region. Vi må ha ting i skuffen. Søknadslisten kommer, da søker vi. Da kan vi drive lobbyvirksomhet, for å si det sånn. Vi kan ikke begynne å tenke på hva vi skal søke om når vi ser utlysningen. Det er veldig, veldig godt poeng og veldig fremsynt jobber. Så vanligvis er det jo ikke en god idé å legge rapporter i en skuff. Det har jo ofte en annen konnotasjon, men i dette tilfellet så tenker jeg at det må være en god sak. Er det flere som har spørsmål? Da tror jeg vi sier tusen takk for orienteringen, og det blir jo spennende å følge dette videre og se hva som kommer ut av det. Tusen takk skal du ha, Børge. Jo, takk for meg, og jeg håper jeg kan komme tilbake og si at vi har søkt, og ikke minst på høsten vi har lykkes med å få dette her. Så er dere velkommen på en hotdog og feiring i Dampen. Veldig bra. Takk, takk. Veldig bra. Ha det bra. Da tror jeg vi skal ta en kjapp pause til 17:55. Vi ligger litt bak skjemaet, men vi skal prøve å hente oss inn igjen underveis her nå. Vi trenger en liten pause, så 17:55 starter vi på igjen.